Velkommen til denne demonstrasjonsvideoen av ArchiFrame. ArchiFrame er en utvidelse av ArchiCAD som gjør det til et komplett BIM-verktøy for trekonstruksjoner. Bindingsverket er basert på ArchiCAD-veggene. Konstruksjonene er ikke bare synlige i 3D, men også redigerbare, noe som gir god kontroll og en dynamisk arbeidsflyt. Gulvkonstruksjoner genereres like enkelt som vegger. Det ligger en ståldrager i senter av bygget. Gulvbjelkene er kappet slik at man enkelt får plass til ståldrageren. Alle elementene kan bestå av flere lag. I ArchiFrame har man verktøy som gjør at man kan sette ut forsterkninger over åpninger med noen få klikk. Designeren har full frihet til å redigere hvert enkelt element individuelt. Her er det gjort plass for mønebjelken. Utforingssjiktet og innvendig kledning er valgt til å kun dekke deler av gavelveggen, vindsperre og lekt. Så kledning med realistisk profil, som også er synlig i snitt og fasadevisning. Kledningen kan bestå av flere typer og roteres i alle vinkler. Her er taket delvis modellert med takstoler og individuelle sperrer i midtpartiet. Vinkelsperren er enkel å plassere. Det å justere sperrene mot vinkelsperren krever bare noen få klikk. Numrene på sperren er deres unike ID. Med ArchiFrame går det raskt å justere forskjellige deler mot hverandre. 3D-modellen og tilhørende tegninger kan eksporteres ut til et nettbrett for bruk på byggeplassen. Innvendig panel. Og utvendig kledning. Kapplister og målsatte tegninger oppdateres automatisk. Man kan jobbe flere samtidig på samme prosjekt, og her oppdateres modellen med arkitektens tak. Arkitekten og konstruktørens modell vist sammen. ArchiFrame er brukt verden rundt for å hjelpe konstruktører til å utarbeide tegninger og kapplister. Ser du etter et mer moderne, fleksibelt og intuitivt verktøy for trekonstruksjoner, er ArchiFrame det rette valget for deg. ArchiFrame er også forberedt for maskinstyring via CNC.